kjent Karstensen lenge gjennom familie og jobbforhold. Så når Evoy kom opp som en idé, så hadde vi en prat med Karstensen ganske tidlig. For å høre litt om hvordan jeg brukte båt, og hvordan kanskje elbåt kunne være noe av interesse. Jeg tror tanken var litt uvant til å begynne med, men dette med å kunne ha det støyfritt og sånt, det var interessant. Vi driver med laks ja, rett utenfor Florø her. Vi har holdt på siden, eller far vår startet det i 1970, så vi er andre generasjons oppdrettere da. Og tredje generasjons er også med i drift da nå. Vi føler at vi er litt fremoverlent og liker å prøve ut ny teknologi. Da. Så da ja, tok vi vårt samarbeid med Leif og Evoy da. Egentlig fra første dagen da. Ja. Så da bestilte vi oss elbåt. Og den ligger her nå, Lida. Det blir veldig spennende å ta i bruk den og prøve den. Jeg har tro på det i fremtiden at vi klarer å få enda bedre teknologi der så en kan få, ja, få lengre kan kjøre lengre. Å stå her i dag og overlevere båten til Karstensen er fantastisk. Det gleder oss, og vi håper og er ganske sikre på at det blir en bra opplevelse for Karstensen. Under dekket her så har vi en 300 kW motor. Vi kan ta ut mer ved behov, men nominelt 300 kW. Vi har 120 kWh med batteri. Vi har en ombordlader på 44 kW, som gjør en ok ladetid. Båten er også godt utstyrt med radar og det aller meste en båteier vil ha. Vi har forberedt den for hurtiglading. Det har vært en interessant reise for oss på teknisk. Veldig mange spennende utfordringer som måtte løses. Og nå er vi her, og det føles veldig bra.